Hei, jeg heter Trine, og i dag skal jeg lære dere hvordan dere tegner en påskelilje på en enkel måte. Så vi skal bygge den opp med enkle former. Måten du gjør det på er sånn som det her. Først lager du en liten runding og en skål til den. Bak der så skal vi ha en runding til. Det er helt greit at den går over. Så deler du den opp her. Og lager en liten dråpe. Så lager du noen streker. Dette skal bli bladene. Så lager du en sånn ned. Og tre streker opp. Så kan vi begynne å legge inn litt mer detaljer før vi tusjer. Da er det sånn her. Så skal vi lage det litt bølgete rundt. Den rundingen. Litt mer inn. Og så skal vi tegne bladene. Da er det bare å følge den og ligge til en liten tupp. Pass på at det er plass mellom her. Og en strek ut midt fra. Det du har tegnet av en dråpe der, det skal bli stilken. Så da gjør vi først sånn. Og så følger vi den nesten helt ned. Lager en form rundt streken dere har lagt opp der nede. Gjør stilken litt tjukkere. Sammen med det bladet. Og det bladet. Og så en liten runding inni. Og det var egentlig alt som trengtes før du skal begynne å tusje. Så da tar du en tusj. Og så følger du egentlig de strekene du har laget. En bue. Her kan det være fint å legge til noen små detaljer for å vise hvordan blomsten er formet litt mer. Det er helt valgfritt, men jeg lager til litt sånn her. Sånn. Og så fortsetter vi. Nå viser jeg dette til dere uten å flytte barket, men hvis du synes noen ut av buen er litt vanskelig å lage, så kan du flytte barket for å få den riktige veien for å gjøre det enkelt. Det var egentlig alt. Nå skal vi fargelegge den. Vi må la den tørke litt før vi tar vekk skissestrekene. Men da er det bare å viske vekk, og så er vi klar til å fargelegge. Nå er alle skissestrekene vekk. Da skal vi bare velge oss fargene, og så kan vi fargelegge. Nå har jeg en god del forskjellige farger her, men jeg er ikke helt sikker på hvordan de blir på arket. Så da skal jeg vise dere et lite triks. Ta en stykke papir som er det samme som det du tegner på. Og så lager du deg rett og slett en fargeprøve. Og ligger tusjene i samme rekkefølge som fargeprøvene. De fargeprøvene kan du bruke til å finne ut nøyaktig hvilken farge du vil ha på din påskelilje. Og da har jeg valgt meg ut mine, så da kan jeg begynne å farge. Jeg vil at min påskelilje skal være gul på kronbladene.
liten prikk. Jeg har lyst til at det skal være litt skyggespill i kronbladene, så da kommer jeg til å bruke litt oransje på de gule kronbladene. Da drar jeg det innifra og ut. Sånn som det her. Og så skal jeg tusje bladene. Når jeg tusjer de, så kommer jeg først til å følge linjene, og så fylle inn inni. For ellers blir det litt vanskelig å ikke komme utenfor. Så bruker jeg en mørkere grønn til å skygge litt. Begynner jeg nederst, og så drar jeg det litt opp langs bladene. Dette kan du gjøre med fargeblyant også, og med maling. Og så skygger jeg litt under blomsten. En liten ekstra detalje. Litt skygge inni her. Og noen streker langs. Og da har vi laget en påskelilje.